Skal vi se, er dette lag da? Ok. Da må vi få se. Hvordan det ser ut. Ja, velkommen til TV Aarhus, tar jeg vel sjansen på å si da. Nei, hva er det verden dette var da? Skal vi se. Jo, det er online. Det var da kjekt. Så skal jeg åpne denne Big Tits TTS'en igjen. Så da er vi klar. For en aldri så liten tur. I 20 grader, men overskyet vær, så det føles ikke akkurat sånn alt for varmt. Til jeg blåser det mye, 5 sekunder nesten. Men vi skal bare slå på trekking-appen her, sånn. Gange utendørs. Da var den i gang. Og da er jeg i gang. Det blir bare en liten sånn runde. I nabolaget. Forbi akvedukten over den minste av byens romerske broer. TV Aril Sveipteser. Jeg skulle jo sagt test da, men så ble det tesser. Huff da, nå begynte det å dryppe her. Det var jo ikke varslet at det skulle dryppe. Huh. 20 grader og lett regn. Og overskyet. Hvis det ikke blir mer regn enn dette, så skal jeg nå holde det ut. Litt rart at jeg får ikke opp bildet på monitoren her. Ja, så er det i hvert fall bildet, uansett om jeg får det opp. Nå får vi gå tilbake til denne, da. Text-to-speech-isavlød. Det ble foreløpig ikke noe mer ut av det regnværet. Fra lørdag av da, ser det ut som vi skal få bra vær. Med høye temperaturer uten for mye nedbør. Thank you.
Jeg har lagt på nye gruser på gangveiene. Det trengtes jo. Etter alt regnværet så var det jo vasket vekk store deler av det. I stedet for at jeg forteller enda en gang historien om akvedukten her, så kan dere jo skanne denne koden her. Skanne den, så får du alle informasjonen opp om den 2050 år godt og vel gamle romerske akvedukten. Det begynner å dryppe litt mer igjen her nå. Den lille romerske broen der, den minste av de romerske broene i Merida, ble bygd samtidig som akvedukten. Den er i daglig bruk, så for å beskytte det originale veidekket, har de lagt et lag med beskyttende grus, og så har de lagt asfalt oppå. Her er det et tog på vei ut. Fremdeles et dieseltog, ser jeg. Faktisk et som går ut i begge linjene. Det er noe særdeles sjeldent. Synes jeg ikke var litt nærmere. Det kunne ha blitt et kult bilde. Det er ikke ofte du ser at det går ut tog på begge linjene. Men fremdeles var de dieseldrevne. Det er lettere å skrive på plass nå, men de har vel underskudd på
elektriske tog en periode, tenker jeg. Det er store investeringer. Ja, det går jo an å se at det har vært usett vanlig høy vannføring. Sånn som det ser ut her nå. Kjekt å springe på de nye stiene. Så jo sånn ut. Ja, dere ser folk gå med paraply her. Jeg har ikke den luksusen. Jeg har en telefon og en gimbal i hver sin hånd. Ja, det var en telefon på gimbalen nok, så jeg har jo forstått to telefoner, en i hver hånd. Det er litt enklere med GoPro. Men vanskelig å få connection skikkelig, altså. Håper på en oppdatering snart av programvaren. Det ble en grå og triste dag. Så alle kommer med paraplyer nå, bortsett fra meg. Jeg tror jeg skal kutte ned denne turen til et minimum, faktisk. Jeg tror jeg skal gjøre den svært så kort. Det blir en sånn tur rundt nullen, det. Ja, for regn, det. Jeg har opplevd nok av det i Stavanger. Jeg synes det regner alltid i Stavanger. Men Bergen skal jo etter sigende være enda verre. Ja. Må jo ha med det bildet der. Fylle av utviklingen på det huset. For det er dette stadig mer og mer fra hverandre. Også at de ikke gjør noen ting med det. Det kunne vært en fin, kjekke plass å bo der. Det lukter det litt løye. Jeg tror det lukter ifra det husvraget der. Ja. Kommer lukt ut ifra det. Det må være kjipt for naboene her. For det bor faktisk folk der også. Ser ikke så fint ut fra utsiden, men veldig fint på innsiden. Det er en del fine hus der. God ettermiddag, Arild. Jo, god ettermiddag.
Loregangst. Så du ser så regner det her, så... Men så er det i hvert fall den varmeste dagen til nå i år. Det er litt over 20 grader. Det er ikke 21, men det viser mer enn 20. Ja, jeg hørte det. Fikk nettopp rapport fra Finnøy om at det visst nok var meldt snø i over en uke, kanskje hele 10 dager. Sørlandet skulle få ny omgang med snø. Det høres jo ikke så hyggelig ut for de, etter alle de problemene de nettopp hadde. Nå slutter det å regne igjen, men altså, den turingen jeg hadde tenkt å gå, den er såpass lang, og det er definitivt uttrykt for litt mer regn enn dette. Jeg vet ikke om det går an å se. Snø er ikke min favoritt, nylon. Nei. Snø er ikke favoritten min. Da vil jeg si at regnet er mindre ille. Nei, det er ikke an å se den der mørke skyen herifra som kommer bak oss. Men den beveger seg ikke så fort. Men hvis jeg tar den... planlagte turen. Åh, typisk at når det kommer tog, så har ikke jeg sikt til dem. Men det er også dere ser et dieseltog. Jeg gleder meg til å begynne å gå elektriske tog her, for strømlinjen er på plass nå og er oppe og går. Men de må jo kjøpe nye togsett. Nei, snø, det... Jeg bodde etter at jeg har bodd nesten hele livet i Stavanger og blitt lei av regn, så flyttet vi et par år til Sørlandet, til en liten bygd som heter Strengereid. Midtveis mellom Arendal og Tvedestrand, men i Arendal kommune. Og der var det, jeg trodde det var kommet 5 meter med snø, men det hadde det selvfølgelig ikke. Det hadde bare blåst inntil, sånn at det oppe i annen etasje var også vinduene dekket av snø. Men vi kom oss ut en sånn tjenestepike, utgang og fikk måkt og den vinteren så var det en dag der var det svalgang inne på svalgangen som målte med 23 minus hadde et soverom som var kjempesvært tidligere brukt som emissertall på 1700-tallet. Huset var fra 1700-tallet, kjempesvært. Og han som lå og sov der, det var Endre. Og vannglasset med siden av sengen hans var bondfrosse om morgenen. Og polarhonen Balo, en Akita Inu, hadde krøpet inn under sengen for å holde varmen. Så kaldt var det. Det var da vi fant ut at Norge er ikke tingen for oss lenger. Tenkte litt på økonomi og er det ikke billigere i Spania og varmere? Den gangen var svaret ja på begge deler. I dag kan du diskutere hvor mye billigere det er. Det er jo prisstigning i Spania også. Og i tillegg så har det jo da fått redusert verdien av kroner med omtrent 50%. Så det har blitt ikke så veldig billig lenger, nei. En del ting er fremdeles billigere enn i Norge, men det er ikke alt akkurat.
Men Norge har jo sinnssyke matpriser, så mat er nok tross alt billigere her. Tross alt da. Men ikke så voldsomt mye billigere som det var før. Snø har vi lite av. Statistikken på snø, den sier at det her i byen snører i snitt hvert 26 år. Nå har vi vært her i 18, så kanskje vi får oppleve snø. Det har jo vært snø nær oss, men det er ikke så voldsomt uvanlig. Det er en del høye partier. Fjellene med Guadalupe, for eksempel. Vi har ikke fjellene eller lengre nord. Nå forbi fjellene opp forbi La Vera. Da er det ganske høyt. Og så er det enkelte topper litt lengre sør for oss også. Blant annet et kloster som ligger på en høyde. Monasterio Tentodia. Der er det ikke så uvanlig at det kommer snø. Men her i byen her. Jeg skulle strea meg fra her ute, men telefonen taklet ikke kullen, så den slo seg av etter 9 minutter. Åja. Rart at jeg ikke fikk push-varsel om det. Jeg abonnerer jo på det. Men jeg er litt plagt med det av og til. Det er ikke alltid jeg får varsler om Sindre heller, så Sindre har gjort det sånn faste rutin å sende meg en melding på Messenger. For jeg har jo lyst til å se, men uten varsler så, ja, det hender at jeg går inn og så bare ser. Nei, kanskje det. Men og det verker det kjekt i alle fall, men det burde jo vært alltid varsel. Og det jeg også har opplevd er at det ser at jeg får problemer med en stream. Og det starter på nytt. Da er de med, de som var der. Så får problemer en gang til. Og så er det siste gangen det blir sendt ut noen varsler. Så hvis du enda en gang får problemer, og det kan du så lett få hvis du holder på med GoPro, så blir det ikke sendt ut varsler. Men som regel så er det da det er i orden. Jeg pleier ofte å gå på 4. forsøk med GoPro. Men det blir sendt ut varsler fra 1. forsøk. Men bare 3. Aldri 4. Så da blir det ikke mange seere. Men jeg ser jo at de har fått en del sånn visninger i opptak da. Men det er ikke like kjekt. Jeg liker jo best chat, jeg da. Ingen gamle ser ut og trener på treningsinstrumentene foreldre. Passer for sånne som meg det. Jeg er jo midt i målgruppen. Ja. Hadde ikke vært for at jeg har begge hendene opptatt nå, så skulle jeg tatt en demonstrasjon på hvorfor de egentlig ikke passer for meg. De er litt vel lettere, rett og slett. Men sikkert bra for mange. Så bra initiativ å sette opp de. De står overalt i hele byen. Ja, det er ikke interessant å vite den hastigheten når du går og streamer. Jeg får bare negativt inntrykk av det. Fortell meg heller en ting. Hva er meningen med livet? Hva er meningen med livet? Hva er verden du holder på med nå da? Hva er meningen med livet? Rett eller annet galt mener. Thank you.
Nei, nå begynner det å friskne på med mengden med reggen her. Jeg har allerede valgt den korte kursen. Ellers hadde jeg vært på den siden av elven nå. Eller kanalen, eller hva du vil kalle det. Den heter Rio Albareca, så det er riktig å kalle det en elv. I og for seg. Unnskyld får jeg nesten si på et bråk som jeg ble. Kanskje allergi mot reggen. Egentlig er det jo noe vi har brukt for mye av her. Mye reggen. Men da er det ikke sånn potlettelig reggen som dette vi trenger. Da trenger vi virkelig reggen. Og det kommer det å lide av. Bare sånn surt vedreggen. Ikke sånn full vannmagasinet magasinet landbrukereggen. Det kunne vi godt tatt litt mer av, ja. Da må vi se. Ja, da var vi der. Kan vi stoppe trekkeren? Avslutt. Det ble bare 1,13 kilometer. Det. Ja, ja. Der er kraftig regn på gang. Temperaturen har gått ned. Det var 20 grader når jeg gikk ut, og nå er det 19. Det er vel regnet som kjøler ned. Så vi trenger regn, men vi trenger mye, mye mer regn enn det som kommer nå. Dere får ha en riktig god tirsdag, 16. januar. Om 14 dager, da er det vår. Satse på det. Regne med det. Ha det bra, Aril. Jo, ha det bra, Lore. Så snakkes vi i en senere stream. Ha det godt, alle sammen.